saw him with his boot. Давно уже играете? Бля, ну вот 6-5 счет. Нет, в этот. В CS2 имею в виду. Как бы это наши разливать подряд. Я бы не так получил ПВ. Бесплатно дали? Да, конечно. Бля, да хуйня, меняли мираж на мираж, блядь. Охуевал. Ты играешь мираж, и ставишь заново мираж. Tillbaka till det teknisk.
Go office, please. Office. It's office, office. Bliet office! Yes, bliet office. Yes. Lucky Luke. Лёша, следующий люки. Okay, yeah. All terrorists win. Remove any doubts in your head. Bring the hostages out.
Right on, counter-terrorists win. Come on, jump. Throwing the grenade. Føles som jeg skyter marshmallow. Okay, okay, talk for me. Let's go. Let's go. Smoke. Drop this better now. Problemet er at jeg vet hva for hos meg, så får jeg alltid noe oppdatert i spillet. Så vil jeg alltid endre lyden på spillet mitt. Ready out! Throwing fire! Er han samme sted nå, tror jeg?
Har du fått ranken din på CS2 enda? Ok, så passer Da så nei da, sammen det går bra. Problemet jeg synes med hele greia er at når man spiller en rank up game så er det en eller annen som lever og så forfitter man fordi noen ikke forstår eller ja. Så litt vanskelig å si. Jeg hadde de tre eller fire første placement-matchene mine var vel Liva Game og ja. Ja. Nei, solotoget kan være litt krevende. Veldig mange sinne av russere. Av en eller annen merkelig grunn. Som oppvarming av det er jo kjempefest. Å kjøre oppvarming på CS2 i solo er jo helt umulig, fordi alle enten kjører AWP eller er verdens beste. Velger i hvert fall jeg å skylde på. I hvert fall ikke min skyld. For så vidt det. Det er bedre for selvfølelsen hvis du velger å skylle på alt annet enn seg selv.
боже мой, говноед тупой. Надо Энгли депмазать ли ассист конген, если я стою в форме. О, животное, что ты делаешь? Фу, блин, ну ты тупорылый, а? Или любил? Убил, любил или убил? Вообще этих ножей не заслужил, мне тут. Man skulle alltid på utstyret. Men det er jo like frustrerende hver gang. Reaksjonen ikke helt det samme som det var en gang før, så... For meg så det. Vi ser da... Slutter en eller annen gang, så man kan gå over til å spille... Ja, hva kan du tenke hvordan jeg er? Ingen kunstakonspiller på 0-1. Da blir det flaks, skrapelodd. Skjøter de rundt meg, sånn at jeg overlever. Og ikke skyte folk i beina. Yeah.
hjelper ikke å løpe ut som en komplett idiot også. Det er jo en god strategi det også. Jeg sees. Helt uforutsigbart, så det er jo helt umulig å vite hva som helst. Plutselig så løper han rett ut, plutselig så sitter det i hjørnet, plutselig så, ja. Jeg tror det er på tønsken nå. Yes. Pasi premier, slik snøy, men jeg kjøter jo rett noen på tøyden. Man skal vel ikke klage når man sitter og spiller, CS 2 på en fredag kveld. Peak, død på tre. Ser ingenting. Pre-fire funker ikke. Хороший красавчик вообще пушка. Ну чё, пойдёт оптимьер? Кидай заявку мне. Ая. Syn. Det är väl... Det här och där, ska vi se. 4000. Starta med en rolig rank-up game. Det är ordentligt, vet du. Jeg tror ikke Bobo Saur har noe å bekymre seg for meg. Kjør game du. Bare kose seg. Nuke, da.
Og skyt folk i beina her da. Skyt folk. Skyt folk i hodet. Det mye bedre. Hello. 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 Ja, bare mitt, bare. God damn it. Danke schön. Jesus Christ. Help him, please. Very nice. We must work together. Smoke.
Very nice. The bane of my existence er en gamespill og så det Hvor du? Skal du til Narnia eller hva som skjer? Well played. Stor ryggsekk, de som med gamer da. Plass til meg. Come on, team.
The force by, ikke sant? Alt sammen. Hvorfor piker jeg AWP hver eneste gang? Vent. What? Jeg gir opp snart, altså. Jeg skal bare ludo. Ja, men jeg bruker i hvert fall ikke så mye penger nå da.
Во. И... Tror kanskje han mente at det var back, ass. Hæ? Ja. Dæven. Enti. Forklift trucks.
Nice. Han löste så här väldigt fort. Nice. Jesus Christ. Ja, ja. I am one in A. Oh. Somebody said it.
Sorry, sound. One ramp. Can do this. Timing. Very nice. Let's go, fellas.
RF and then they give and they give out assault. If I go A.
Yay! Gig. Time out. Det gikk på en eller annen måte her hos meg, ja. Det er klart man stabler sammen en seier. Mye på Steam før, men jeg måtte lage meg en ny konto. Jeg snakker med en... Ja. Legitim. Ja, det er bare kona som lurer på hvorfor jeg snakker med meg selv. For sent, det er alt for sent for meg, vet du. Det hjelper ikke med lege. Eller bomma.
Bomma, fungerar bra. Hello team. Good talk. Long. Antiklimatisk, ja. Det var ikke... Det var da med en aim. Selvfølgelig. Det er så sinnssykt irriterende. Ja, nå er vi tilbake. Ganske kanskje han gikk tom for surf. No more internet. Med den bomba før vi startet, eller om vi bare spiller vanlig. Det resultatet er mye av det samme. Det var en ny stat. Galil-kongene. Hvor? Comeback time?
Jeg har vært inne på det, jeg har bare ikke gjort det enda. Ikke kommet så langt enda. Jeg skal forhåpentlig snart bytte kamera, eller hva vel? Det er rart ikke, eller ikke? Alle tips tar seg mot med åpne og armer. Holdt jeg på å si med åpne bein, men det blir litt annet. Noe annet. Plant mot den siden. Ja, ja, det er sant. Han diffuser. Det er litt sånn soundbuggy noen ganger så har du ikke noe diffuse-lyd i det hele tatt, og da er det litt sånn småstress å sitte der, så det gikk dritbra det. Control. Ja, jeg vet det. Det er bare så veldig... Det er bare så veldig tydelig her. Go B, go B. Go, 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 go! Fast them, fast them! Activating the bomb. Bomb has been planted. Tydeligvis nettside der nå. Sånn, ja. Thank you.
maskin. Dieseltog, vanskelig. Man trenger lang tid på å starte. Typisk at du sier det nå. For nå var det buss for tog. Signalfeil til Lysaker. Må bare være litt tålmodig, vet du. Må ikke, jeg har så dårlig tid, vet du. Signalfeil på overpass, ja. På train. God damn it. Nei. Alle har klart å trykke F2. Det er smått og drålig. Hadde, tror jeg. Move it, move it.
forferdelig ramme på TC. Tre. Vi har sett det før. AWP party. Good half T2. Woohoo. Remember, this isn't a kill house anymore. This is real life. Ja, selvfølgelig. Makes sense. Nå her vi Narnia.
Vikings force by alt. Det gikk ikke så mye bedre her i dag, jeg er helt sliten. Hvis jeg sikter, så er det sikkert mye bedre. I knew it.
Tjena. Du ska bli där vant. Smått otroligt. Jag ska spela en minut till och så. Hej Johan. Hej du. Edgar kan ta sig en bolla. Let's roll. Ja, ganske greit. Klager ikke på blanding av maps igjen også, men det mye CS Mirage har vært for min del i hvert fall. Stop. One car. One bench.
Digger det her, altså. Det er det beste I verden. Ikke alle som har en bra fredag, skjønner jeg. Det noen som har... En ting som helt klart at rasisme, det er de ikke så veldig nøye på. Ja. Guys, where are we going? But can you drop, guys? Negative. Uralia. Mid flash. Mid smoke. Mid to be, mid to be. Ja, jeg skal gi meg etter den runden her, ja. Nice flash. Good job.
One in the shop, the shop. Bro, one kitchen. Bench. Nice. Someone drop a smoke. Together we can do this. Set, purple set. Thank you. It's for who, bro? Guys, what's the mistake? Yo, what, bro? What the fuck? Hi, bro. Okay, okay, thank you, bro. Weed every day. Good. I guys, imagine if he took the Negev, Negev, I don't know. Thank you.
Activating the bomb. Har vi lant taget? Jo, da. First. I'm behind you. Go. Let's move out. I'm going on the right. Go, go. Just fuck you. No. Fair. Counter terrorists win. Clear lines. Nice work. GG. Det var ikke noe gøy da. Nei, jeg gidder ikke spille. Verkas Perkers. Møllåpen, veldig hyggelig at du så på. Nå skal jeg gi meg for i dag, tenker jeg. Jeg skal jobbe i morgen. Jo takk, og så er jeg nok på en annen dag også, så høres vi på. God natt, hei hei.